Jeg, Willy Wonka, har besluttet å invitere 5 barn, vel å merke nøyaktig 5 og ikke flere, til et besøk i fabrikken min. De 5 heldige vil få lov til å se alle hemmelighetene og alt det merkelige som finnes i fabrikken. Etter en rundtur i fabrikken vil hver av dem som en spesiell gave få med seg sjokolade og andre søtsaker nok til hele resten av livet. Så vær på utkikk etter gullbillettene. Lykke til, og alle sammen, god jakt. Det er jo en gullbillett, ropte kjøpsmannen som hadde sett de 2 blåfrosne fingrene til Charlie. Han spratt nesten en halv meter opp i luften. Du har funnet... Det er den 5. gullbilletten, mor, og jeg fant den. Men omsider, sa bestefar til oss stille. Du bare narrer oss, Charlie, gjør du ikke? Det er bare en spøk, er det ikke? Nei, jeg narrer dere ikke. Det er ingen spøk, ropte Charlie, og sprang bort til sengen og holdt den skinnende gullbilletten opp så bestefar til å kunne se den. Vil dere så komme fram, en for en, fortsatte han, etter enda noen dansetrinn, og ta foreldrene deres med. Vis meg så gullbilletten, og fortell meg hva du heter. Hvem er først? Dette er et veldig viktig rom, sa Willy Wonka, tok en nøkkelknippe opp av lommen og stakk en av nøkkelen i låsen. Det er selve nervesenteret i hele sjokoladefabrikken. Og så vakkert som det er der inne, dere skal bare se. Bestefar, hør på han, bestefar. Hva er det han driver med? Det høres ut som han har tenkt å synge en sang for oss. There's no earthly way of knowing which direction we are going. There's no knowing where we're rowing or which way the river's flowing. Is it raining?